Hvordan kan du oppsummere det som har skjedd der siste delen? Nei, nå har jo Jensen fått gi en omfattende forklaring. Han har forklart seg I sammenheng. Det veldig bra, og det helt nødvendig for at denne saken skal kunne forstås. Vi synes det dumt at noen av delene fortsatt må gå for lukket rett, fordi at det hadde også hjulpet publikum å skjønne sammenhengen. Men vi aksepterer at lagmannsretten har valgt den tilnærmingen, og Jensen forklarer seg. Det virker som det kom et lite sukk fra tiltalbenken og fra dere forsvarere da den beslutningen, da den kjennelsen ble lest opp. Ja, altså, vi ikke enige I at det skal gå for lukkede dører, for at det blir fortsatt sånn at han må stoppe I forklaringen sin, være varsom, hva kan han si, hva kan han ikke si. Og det ikke hensiktsmessig, men vi må bare ta til et retning at lagmannsretten har bestemt at de skal ha det slik, og da prøver vi å tilpasse det så godt som mulig. Og et eksempel her for å åpne døren med denne skyggen som ble nevnt, hva kan du si om det? Jeg kan jo ikke da si noe om denne skyggen, I og med at skyggen forklart for lukkede dører, men det et eksempel på at, liksom, hei, stopppunkt, nå må du gå tilbake og så videre, for at nå kan det røpes opplysninger som avslører kappens informantvirksomhet, og vel, vi får ta den begrensningen når retten har bestemt den. Men han fortsetter altså sin forklaring på tirsdag? Det gjør han, så han fortsetter å komme gjennom sin tidskronologi. Takk skal du ha, Jon Christian Elden.